I dag så skal jeg vise dem hvordan jeg lager fotobøker, for jeg får utrolig mange spørsmål rundt hvordan jeg lager de, og ja, tenkte i hvert fall å gå her mellom de aller mest stilte spørsmålene. Og grunnen til at jeg skal gjøre det akkurat i dag, fordi jeg har fått en ny rabattkode fra Fotoknudsen, som gir hele 45% rabatt på fotobøker, og det er faktisk den beste rabattkoden jeg noen gang har fått av dem. Og siden vi nå i januar, så passer det jo veldig godt å lage en årbok med alle bildene fra 2019. Dette gjør jeg fast rett før jul hvert år, men har du ikke gjort det enda, så er det virkelig på tide å sette seg ned nå, før man liksom langt ut i april, og du har fått en hel haug til med bilder, og det bare blir styret å sette seg ned. Så gjør det nå. Bruk litt tid på det. Det tar litt tid, men det er så ufattelig verdt det. For ungene sin del så synes jeg de fotbøkene fantastiske, fordi de elsker å sitte og bla og se i gamle bilder. Og det gjør at de husker opplevelser utrolig mye lengre, ved at de stadig liksom minnes på alt de har gjort gjennom bildene. Og for min egen del så er det her blitt som en sånn backup, i tilfelle dataen skulle krasje, eller at i verste fall boka også skulle blitt ødelagt, så vet jeg at jeg har på en måte lagret boka på en ekstern harddisk og i en sky, sånn at jeg, hvis julen skulle vært ute, så kan jeg på en måte bare gå inn på Fotoknuts igjen og så bestille en ny bok. Så for meg er dette en veldig god investering, og nå som jeg har en så knakende god rabattkode, så er det bare å slenge seg på min trend med å lage fotobok hvert år. Så jeg legger ved en slide her, den kan du bare lagre, sånn at du husker rabattkoden, for tross alt så tar det litt tid å lage denne fotoboka, så antagelig rekker du ikke å bli ferdig med den, før denne storyen ute. Jeg får veldig ofte spørsmål om jeg lager boka på mobil, eller om jeg lager det på dataen, og jeg lager alltid bøkene på dataen. Og grunnen til det at jeg føler selv at jeg har mange flere valg i forhold til størrelse på bildet, hvor mange bilder jeg skal ha på hver side, sammen med tekst, at jeg kan flytte den akkurat hvor jeg vil. Så jeg bruker dataen, og på dataen så har du to muligheter. Du kan enten lage fotobok på fotoknudsen.no. Da lager du den på internett, du er avhengig av internett, eller du kan laste ned da programmet, som er da en sånn fotobokprogram fra Fotoknudsen, og så kan du lage boka i det programmet, og det er det jeg gjør. Og grunnen til at jeg bruker dette programmet, det er rett og slett fordi da slipper jeg å laste opp bildene inn til internett for å legge de inn i boka. For da kan jeg bare navigere fritt i albumene som jeg har inn på dataen. Når jeg åpner programmet på dataen, så får jeg først spørsmål om hvilke størrelse jeg skal ha på boka, og jeg bruker den her størrelsen som liggende format i størrelse large. En av bestsellerne synes det en veldig fin størrelse. Og når det gjort, så gir Fotoknudsen meg et alternativ til bildeoppsett ved at de kommer opp forskjellige forslag på de ulike sidene. Men jeg liker selv å lage bildeboka mi helt etter eget ønske, så jeg starter alltid med å fjerne bildene, og så kan jeg bare begynne å dra inn bildene akkurat sånn jeg måtte ønske å ha de. Om jeg vil ha de da store eller små, eller om jeg vil ha mange eller få, det velger jeg akkurat selv. I venstre hjørne så ligger det også en meny der jeg kan velge bakgrunner eller rammer eller annet spennende som jeg kan putte inn i fotoboka mi, og jeg synes at fotoboka er utrolig fin når jeg har gjort alle sidene grå, sånn som jeg har gjort det inni den her. Og det gjør jeg da ved å bare trykke inn på bakgrunner, og så velger jeg ny sin farge. Velger da, nå kan jeg ta en annen farge, for nå har jeg jo grå her, hvis jeg ville hatt blå. Så tar jeg fargen blå. Så tar vi bruk på, som står under, alle sider. Så vil alle sidene i hele boka endre seg til at det blir en blå bakgrunn til bildene. Så det altså en litt morsom måte å lage boka ekstra spesielt på. Så da håper jeg denne lille veiledningen var litt hjelp, og at du går inn og lager fotobok nå med alle bildene fra fjoråret som du vil ta vare på. Ha en super, super, super fin dag!